Sånn ser et hjerte ut. En ganske liten, men vanvittig sterk muskel som pumper 5 liter blod gjennom 96 000 kilometer med blodårer. Blodet henter med seg oksygen fra lungene, før det pumpes ut i kroppen med stor kraft helt til den ytterste fingerspiss, og serverer kroppens celler oksygen. Så sildrer blodet sakte tilbake til hjertet, og sånn fortsetter det. Men hjertet, hvordan er det du holder styr på hvilken vei blodet skal ta? Hvorfor er det sånn at det oksygenrike blodet alltid går ut i kroppen, mens det oksygenfattige blodet, det drar til lungene? Kunne det ikke bare dratt motsatt vei? Det skal jeg vise deg nå. For i hjertet finnes det nemlig noe helt genialt. Nemlig denne rakkeren her. En hjerteklaff! Inni hjertet vårt så har vi 4 sånne klaffer. Og de funker på den måten at de holder åpent for en vei, mens er stengt for den andre. Derfor kan det oksygenfattige blodet bare gå til lungene, mens det oksygenrike går ut i kroppen. Blodet går bare én vei, hele tida. Hjerteklaffene er utrolig robuste, som må tåle både trykk og strekk for hvert eneste hjerteslag. Men tåler klaffen trykket fra ei vannkran? Først må vi teste klaffen den rette veien. Å, ja da, den funker. Vannet spruter igjennom. Så den andre veien, som liksom skal være tett. Klaffen var stengt som bare det, og blir derfor skutt av vannslangen. En perfekt enveisventil.